Hjertelig velkommen til Hasse videregående skole. I dag har vi russisk fagdag, og vi har selvfølgelig chai med i samovaren her borte. Vi ordner med flagg for å også feire den russiske nasjonaldagen. Så det her blir en sammensmelting av både å reise til Russland, ta imot besøk fra Russland, feire nasjonaldagen deres, og en avslutning egentlig på skoleåret. Og så håper vi at vi får gjester til neste år fra Arkhangelsk, og at vi får reise til Russland. Det er russisk pannekake. Ostepannekake, ja. Nå lager jeg pirogi. Det er jo deg, og så har du litt kjøttdeig og ost og litt forskjellige ting inni. Så får vi prøvd mat fra andre kulturer, og det er jo litt spennende. Ordinære, så. Norвегия и Россия соседи. Россия находится на востоке от Норвегии. Россия находится в Европе и Азии. Президент России Владимир Путин. Москва столица России. Россия самая большая страна в мире. Россия очень интересная страна и там очень красиво. Русский красивый язык. Я люблю ДДТ. Det er ikke alle som får muligheten til å lære seg russisk, så man må nesten bare ta den en gang. Jeg vil lære mer om kulturen, og ja, jeg liker språket, rett og slett. Og så er det jo veldig praktisk å kunne litt russisk. Det er jo mange som snakker det. Siden vi ikke fikk reise til Russland, så var vi jo nødt til å få til en russisk ettermiddag. Så vær så god, sett deg til bords. Russland, det er min store lidenskap, og jeg kjenner virkelig at jeg savner deg, Russland. Jeg håper vi snart ses igjen, og jeg vil gratulere alle russere med dagen 12. juni. Spresnikom, skora og vidinsa. Spresnikom! Woo!